Hei, jeg vil nå få snakke om figurer og farger på jærsk. En linje, en vinkel, 90 grader, 180 grader og 360 grader. En diagonal, et rektangel, en sirkel, et triangel, en ellipse, et kvadrat, høyden og lengden, omkretsen, radius, diameter og en sektor, midtpunktet eller senterpunkt. 1 millimeter, 1 centimeter. Dette en linjal. En sikring, 10 ampere. Et termometer, 38 grader Celsius. En 40 watts lyspære. En varmeovn som står på gulvet, 1 kilowatt. Hovedtelefoner, 8 ohm står her. En føne til å føne håret med et støpsel og en kontakt i veggen, så er 220 volt. Dette en kube. Her bredden og høyden og lengden. En kule, en pyramide, en sylinder, en liter, 10 desiliter. Her det en kvadratmeter, 1 meter gange 1 meter. Her bildet av et rom, og det et areal. Hele dette arealet. Her der en mengde. Her der 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1 dusin. Fargene. Gule, oransje, røde, lilla, blå, turkis, grønne og lysegrønne, beige, brun, rosa, lyseblå, hvite, grå, svarte.